Angie, we got a kid here. Get better soon. Seriesøndag fra klokken 20 på TV6. Vi har krefter det ikke engang selv har vært klar over. Det ligger i familien, dette heksegenet. Og dette er premieren på dramaserien Witches of East End, basert på boken med samme navn. Vi skal bli bedre kjent med denne mystiske familien.